I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du beskjærer et bilde i Windows-plattformen. Det vi kommer til å gjøre, det at vi bruker appen som heter Bilder, som du finner i Windows. Jeg åpner da appen Bilder, og i denne appen så får jeg da inn alle bildene jeg har lagret på datamaskinen min. Jeg blar meg nedover til jeg finner et bilde jeg ønsker å bruke, og så trykker jeg på det. Nå er det sånn, og her finnes det mange muligheter på å zoome inn og ut på bildet og så videre. Det finnes mange funksjoner. Her kan man også trykke beskjære. Og det er det vi skal gjøre i denne filmen. Her trykker jeg på beskjær. Det vi kan se nå, det er at jeg har muligheten til å rotere. Hvis jeg ønsker det, jeg har muligheten til å speilvende bildet ved å vende det. Men det er ikke det jeg skal gjøre nå. Nå skal jeg beskjære det. Legg merke til disse fnottene i hver ende av bildet. Hvis jeg nå for eksempel skal bruke bildet av meg selv som et profilbilde, så må jeg ta vekk de andre deltakerne i bildet. Og da velger jeg et av hjørnene, og så drar jeg inn mot det området jeg ønsker å ha et utsnitt av. Jeg ser ut som jeg må ha meg litt av denne mikrofonen, og så prøver jeg å få omtrent jevnt med luft mellom disse bildene. Her er jeg nå ferdig. Og legg merke til nede i høyre hjørne, der står det lagre en kopi, og så trykker jeg på den. Og der har jeg fått lagret et kopi av det beskjærte bildet.